Hi. I was so inspired by Tor's book from Roald Dahl that I went on a little hunt in my own house to see if I had anything I could read to you. And I did, and I haven't read it myself, so I hope I do a good job and I hope that you like it. It's called Den fantastiske Mikkel Rev. So I'll read the back. Straks det blir mørkt, stiller herr rev av sted til de tre gårdene i dalen for å skaffe mat til familien sin. De rike bøndene gir ikke bort noe frivillig, og de liker enda dårligere at noen stjeler fra dem. Men de får aldri tatt herr rev. Til slutt bestemmer de seg for å sulte rev av familien ut av hiet. Men herr rev er en usedvanlig smart dyr. Kapittel 1. De tre bøndene. Nede i dalen lå det tre gårder. Bøndene på disse gårdene hadde gjort det godt. De var rike. Men de var også fæle. Alle tre var så fæle og ufyselige at du vil knapt tro det. De heter Bogus, Buns og Bin. Bogus drev med kyllinger. Han hadde tusenvis av dem. Han var enormt fet. Det kom av at han spiste tre kokte kyllinger hver eneste dag. Til frokost, lunsj og middag. Og alle nærmest druknet i fett. Buns drev også med ender og gjess. Han hadde tusenvis av venner og gjess. Han så ut som en liten dverg med kulemage. Han var så kort at haken hans ville vært under vann, selv når han sto i den gruneste delen av sommerbassenget. Det eneste han spiste var smultringer og gåselever. Han moste lever til en ufyselig deig og stappet den deigen inn i smultringene. Denne måten gjorde at han fikk vondt i magen og ble meget rasende. Rasende. Bin drev med kalkuner og epler. Han hadde tusenvis av kalkuner i en diger eplehage. Han spiste ikke noe som helst. I stedet drakk han hundrevis av liter med sterk sider. Den laget han av eplene i hagen sin. Han var tynn som en strekk og den lureste av dem alle sammen. Bogus, Buns og Bin, tre fyrer som er noe svinn. Skikkelige skurker. Sure som agurker, bør smake sin egen medisin. Den sangen pleide barna i nabolaget å synge når de sa den. Kapittel 2. Herr Rev. På en slette overfor dalen lå det en skog. I denne skogen var det et digert tre. Under treet var det et hi. I det hiet bodde herr rev og fru rev og de fire reveungene deres. Hver kveld når det ble mørkt, sa herr rev til fru rev, «Hva sier du, kjæresten min? Hva har du lyst på? En skikkelig fet kylling fra Bogus? Eller en eller en annen gås fra Buns? Eller kanskje en nydelig kalkun fra Bin?» Når fru rev hadde fortalt ham hva hun kunne tenke seg, snek herr rev seg ned i dalen i nattemørket og forsynte seg. Bogus og Buns og Bin visste meget godt hva han drev med, og det gjorde dem forferdelig rasende. De likte ikke å gi bort noe som helst, og de likte enda mindre at noen forsynte seg på egen hånd. Derfor tok de hver sin hagle og gjemte seg et sted på gården, da det var ekstra mørkt, i håp om å fakke tyven. Men herr rev var mye lurere enn dem. Han nærmet seg alltid gårdene med vinden mot seg. På denne måten kunne han lukte akkurat hvor mennene gjemte seg, mens han enda var på lang avstand fra dem. Hvis herr Bogus gjemte seg bak kyllinghus nummer 1, lukte herr rev det på 50 meters avstand, forandret øyeblikkelig retning og satte kursen mot kyllinghus nummer 4 i den andre enden av gården.
«Smasken, ta den slure skurken!» skrek Bogus. «Jeg skal rive ut tarmeren på han!» sa Buns. «Han må dø!» skrek Bean. «Men hvordan?» sa Bogus. «Hvordan i verden kan vi fange den banditten?» Bean pilte seg elegant i nesen med en tynn, lang finger. «Jeg har en plan», sa han. «Du har aldri hatt en brukbar plan hittil», sa Buns. «Hittil?» «Hold kjeft og hør på hva jeg sier», sier Bean. «I morgen natt gjemmer vi oss rett utenfor hiet deres. Vi venter helt til han kommer ut, og så bang, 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 bang!» «Meget lurt», sa Buns, men vi må finne hiet først.» «Kjære deg, Buns, det har jeg funnet allerede», sa den slue Bean. «Det i skogen, oppe på slettet, under et stort tre.» Kapittel 3. Skyting. «Vel, kjæresten min», sa Halrev. «Hva har du lyst på i kveld?» «Jeg tror jeg tar en annen i kveld», sa fru Rev. «Ta to fette ender, er du søt. En til deg og meg, og en til barnet.» «Ender skal bli», sa Halrev. «Bunses best.» «Vær forsiktig», sa fru Rev. «Du skjønner det, kjæresten min», sa Halrev, «at jeg lukter de bøllene på lang avstand. Jeg kan til og med lukte hvem av den som der. Bogus stinker skittende skillingskinn. Buns oser av gåselever, og Bean går rundt i en riktig giftsky av eplesider. Det er lett å bli uforsiktig», sa fru Rev. «Du vet, de jakter på deg alle tre.» «Vær ikke redd», sa herr Rev. «Vi ses.» «Men herr Rev ville ikke vært så kjepphøy hvis han hadde vist nøyaktig hvor de tre bodene ventet på han akkurat da. For de sto rett utenfor inngangen til revhulen hans, krøkket sammen bak hvert sitt tre, og utstyrt med hvert sitt lade gevær. Ikke bare det, de hadde vært meget nøye med hvor de plasserte seg. De ville ikke at vinden skulle blåse fra dem og inn i revhulen. Vinden blåste faktisk i motsatt retning. Det var ingen fare for at reven ville få farten av dem. Her rev krøp gjennom den møke tunnelen til utgangen. Han stakk det lange, flotte fjeset sitt ut i natten og luktet en gang. Så beveget han seg et par centimeter og stoppet. Og luktet en gang til. Han var alltid ekstra forsiktig når han kom ut av hullen sin. Han beveget seg litt fremover igjen. Nå var den forreste delen av kroppen hans ute av hullen. Den svarte snuten hans virket fra side til side og snuste for å oppdage farer. Han oppdaget ingenting og skulle akkurat til å liste seg inn i skogen da han syntes han hørte en liten lyd. En liten raslelyd. Akkurat som om noen hadde beveget seg en fot forsiktig gjennom noen tørre blader. Herr Rev la kroppen sin flatt mot bakken og ble liggende meget stille med spissende ører. Han ventet meget lenge, men han hørte ikke mer. «Det var sikkert bare en liten jordmus», sa han til seg selv. «Eller kanskje en annen dyr.» Han krøp litt lenger ut av hyet, og så endret stykket til. Nå var han nesten helt ute. Han så seg forsiktig om for siste gang. Skogen var mørkt og veldig stille. Et eller annet sted på himmelen skinte månen. Akkurat da oppdaget de skarpe nattøyene hans noe som glimtet til rett ved siden av det tre, like i nærheten. Det var en liten månestråle som skinte på en glatt overflate. Herr Rev lå meget stille og studerte den. Hva i all verden var det? Nå flyttet den seg. Den steg oppover og oppover av himmel og hav. Det var munningen på en gevær.
Rask som et lyn, jumpet herr Rev til bakken i hiet sitt, og i samme øyeblikk var det som om hele skogen eksploderte rundt ham. Bang, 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 bang! Røyken fra tre geværene fløt oppover i nattemørket. Bogus og Bunns og Bin kom fram fra trærne og gikk mot hiet. Traff vi han, sa Bin. En av dem lyste med en lommelykt på hiet, og der rett foran dem, på bakken, la de sørgelige, blodflekkete og ystykke revne restene av en revehale. Bin tok den opp. Vi traff halen, men ikke resten av reven, sa han og slengte den vekk. Dunder og brak, sa Bogus. Vi skjøt for sent. Vi skulle smelte straks han stakk hodet ut av hulen. Nå stikker han ikke ut hoden igjen på en lang stund, sa Bunns. Bin tok en liten metallflaske opp i lommet og helte det seg litt sider. Så sa han, det tar minst 3 dager før han blir sulten nok til å komme ut igjen. Jeg har ikke tenkt å sitte her og vente så lenge. Vi graver han ut. Ja, visst, sa Bogus. Det er ikke dumt. Vi kan grave han ut et par timer. Vi vet han er der inne fortsatt. Jeg skal vedde på at det er en hel familie der inne, sa Bunns. Da tar vi alle sammen på en gang, sa Bin. Fram med spadene!